Ny oppdrag. Hva skjer her nå da? Først kan vi skryte jævlig mye av Sven Martin Hansen og Hanne Gure, som har kjørt ut masse pokk på både hull 2 og 4. Husk på koronaavstand her nå. Nå skal vi ta ekstra kartoffel som er igjen her, og så skal vi få det bort til 52'eren der det er så blatt. Jeg er også besleppa på nummer 9, og så har jeg en liten overgående her inn til hull nummer 2. Vi kjørte oss litt fast en gang tidligere, så vi fant ut at det her må vi pukkes litt. Så vi har fått lagt halvannet lass her nå. Og så er det, ja, strømmer det veldig. Resten bort rundt T-paden. Der også er det litt sånn leire på. Det er bra du tok på den største spanen du fant da. Ja, det var svær, ja. Ja. Her, vet du. Nå starter vi. Rett med beina. Da fant vi ikke Ken på hull 2, så vi regner at han er inne og jobber litt med den der forearmen sin. Frank Håkon. Hatt en liten skjev bort på to her, hyppet litt pok. Her er jo egentlig det verste området, ved siden av padden. Kommer ned her, og så er det som regel folk å stelle seg der. Så vi får se om den mengden her holder, eller vi må til og med enda mer. I kvelden så veiva jeg bortom hull 4 en tur, bare for å se hva som har skjedd her. Her er det en stor forandring. Den er det da. Det er Martin og Hanne Gure som har vært å dumpa den pokken. Så tror jeg det er Stian som har vært å dratt ut. Så jeg har skjønt det riktig. Ja, det er jo en kraftig forbedring av hva det var her. Så er vel planen å få dekket det med litt jord. Og så flis på toppen. Prøv å få lagt en del flis rundt hele området her, rett og slett. Eller rundt kurven. Så nå slipper du å tråkke og putte i den der søla som var her, så det her er stor forbedring, stor forbedring. Da er vi på et område ikke jeg har vært på her i stedet. Sist var vel i Tyni i 2018, en golfbane. Ser jeg på åpninga og forrige diskoffbane, jeg vet ikke det ble ikke det, jeg tenker meg at det de kaller det. Det er også Borre golfbane med diskoff. Riktig store, fine åpne hull. Og skole der. Ikke sånn koster seg. Mye ober, mye hasard, mye vann. Så vi får se. Litt mer snart. Da har vi pensjonistene på tur. Da har vi Truls og Sindre. Veldig godt forsøk. Vi har fått spille hull 4, 233 meter par 4. Godt sånt motvindsdrag ut på her. Smoothness. Jeg tok 3 meter gimmien min. Så her har vi noen som er på vei tilbake. Artig variant da. De som er så glad i skogsgolf, så er det her noe helt annet. Men det sabler vi igjen.
snertent. Hva med den? Ja, på green. Ja. Kommer til oss til hull 9? 8. De skal ikke ligge under koden her også. Vet ikke. Der er stemmer vårt der, da, ja. Se når vi kommer litt nærmere, da. Sønn. Så bør vi sørge for en liten gimme birdie der. Da vi. Poster hull 14. Ole er borte og lurer på noe røft der, som vi lurer på med OB. For 4230 eller 17, husker jeg ikke. Det er så langt. Da har vi veldig medvind bortover her nå. Det er en del motvind der i sted. En veldig artig bane. Veldig mye spennstige kuleplasseringer, som jeg er veldig fan av. Så no birdies, no bogeys. Så ganske greit fornøyd. Da vi ferdig med rødda. Da ser vi hull 18. Da frekk OB-linje rett bak kurven der. Veldig morsomt Annie-hull for oss som er riktig hent. Bane generelt, veldig morsom. Bare store, fine åpne hull. God variasjon. Litt bra med sånn vindutsatt, men vi var litt heldige og hadde egentlig bare sånn deilig liten bris. Så koset seg, gikk på rett over 2 timer. Veldig grei og enkelt å gå, flatt og fint. Veldig mye morsomme kurveposisjoner her. Så her skal han tilbake, så vi får bare håpe at det går hånd i hånd med ballgålet fra meg her, at ikke det blir, at ikke det blir for mye kliss og kaos med det. Men klarte å gå i pluss 2-runde, så veldig fornøyd med det. Det er sånn hvor mye nå spiller det siste. Vi ser om vi klarer å komme på minussiden her neste gang. Snakkes! Da har jeg tatt tur til hull 1. Startområdet. Herlig at det er flisgutter. Så da tenkte jeg nå skal ta den som er rett på neste padden her. Der er jo en del kvist som vi kan få inn i den der kvisteren. Så hiver resten av de stoppene ned til bånd og bakken her. Vi tar det på en henger og så får det på grinna, som heter Lærvik. Så er det noen stubber i rett på neste padden her også, ser jeg. Så vi har med Saga, så vi ser om jeg får ta til samtidig her. Men det blir litt skjabbing her, tenker jeg. Vi får se. Rundt her var det fullt av stokker. Et par igjen her som jeg akkurat har kappet opp. Litt greiner der. Så har vi noen greiner her. Nå er det rett ned dit, så vi kan ta resten på fredag, tenker jeg. Vi kjører vekk de der og stabler de, også på greiner etter hvert. Noe her sånn. Så skal vi flise over det som er området her. Etter den der svære haven borti gamle jappen der, så her blir det nok av flis. Da er vi på ny fredag, og i dag er det litt skjæring. Fliskutteren, flishoggeren, som du kaller det, knuseren, er her. Jeg har dratt meg på noen av hengeren til André, så vi kjører en del av de stokkene som jeg lempet ned fra sinnetegnen på hull 1. Og så har jeg med Saga, hvis jeg må kappe litt. Så har jeg tatt med spette og den store hammeren, som Lenny kaller det. Som han skal ordne litt med på hull 1, der han har litt eksamensprosjekt. Så da blir det starten på nye flising. Det blir det. Det blir et par timer i dag, så begynner vi igjen i morgen og formiddag. Da har han fått den svære hammeren sin, aka slegga. Han jobber litt. Her har vi Vågeran og André i gang med å hive
stått her bak på hengeren. Så er det i gang å tynne ut de her svære hevene på broa etter hull 1 der. Nå begynner det å skje ting allerede. Den første heven er jo nesten litt kaldt. Så blir det jo veldig lekkert oppi lia her da, når alt det greiene her er vekk. Et par runder med den her, tenker jeg, så er vi der. Den har vi igjen her, som André så midt oppi, ta den ned dit. Da har vi tatt alt som var rundt hullet. Da glemmer vi å gjort litt mer her, ser vi. Begynner å ligne på et eller annet. Så er det den haven som ligger i bakken her, men det er ikke svære greiene. Så det får vi tatt noe i løpet av et eller annet time, tenker jeg, så er vi ferdig. Når du lener i dag, så blir det så blitt 2 i morgen. Og 3 og 9, forhåpentligvis nå i løpet er det. Har vi opplevd noe nytt i Skjønneparken her? Len Pedersen, er det faktisk i tida? Hei. Lover at det blir en bra dag? Da har vi bygget opp en ganske så svær hev med tømmer som ikke vi får frysa. Så nå har vi fått til A. Så får vi bare se hvordan vi får det til B. Er det mye av det her nå? Nei. Jeg sa B. B, ja. B, ikke V. Grinna. Grinna er vel C, da. Det er vel type... Det er i hvert fall ikke ett lass. Ganske hissig her. Yes. Haven bygger seg litt større her. Det går opp 4 runder, tror jeg, men den er svære henger til Svein Martin her. Pedersen er i gang med en hev rett på Messia-kurven på treeren der. Og Anders er nesten ferdig med den svære heven som har ligget opp på lille fjellknausen. Så har vi Kai på bortsida, som raker opp der vi var og bærte litt over brua her om dagen. Og så er det rødding langs bekken. Her har vi Vågran og Håvard i gang. Her ligger det mye stokker. Så vi får se hvor mye vi får kjørt bort her. Og så er Kvistheim her i gang på hull nummer 2.
har det skjedd litt på hull 2 her. Men det går fin i din sitteplass. Kommer ut en del flis her. Tatt haven bort i hjørnet der, som du sikkert ser. Så er det fortsatt den fine her igjen da. Her har vi sortert ut alle stokkene. De har vi kjørt vekk. Den til som har stokket under brua der. Siste lass her nå. Men Martin og Hanne Guro og bort på hull 4. Så skal vi tilbake på sletta etter det. Må vi ha litt dugnadsmat også, Anders. Da har vi bestilt 3 pizzaer med kun ananas. Så det blir helt, helt konge. For jeg håper vi er fornøyd. God nyhet, Håkon. Han sa han hadde lagt ananas på alle pizzaene. Ja, det regner med at han ikke var her. Det blir ikke noe ting jeg representerer nå, vet du. Der på hull 8 så har vi en gjeng som på 2, 3 og 9. Så kan jeg gå og klippe litt gress her sånn, så får vi tatt ut en del kvistbakke her også. Pedersen viser hvordan du rygger med ATV her. Det man treffer. Litt ranne. Må stå og prøve. Klokka nesten 5. Jeg tenker at da skal jeg gi meg for i dag, men det fortsatt 4 ivrige løringer bakpå der. Vi tar en hev til. Vi har egentlig fått tatt den største heven nedpå der. Det var egentlig 3 store hever som var igjen. Så nå er det veldig pent oppe på hull 3. Men hvis vi ser bortover på hull 9 her, så er det noen hever igjen. Så vi får se på det i morgen. Ja, frem til klokka 3 i morgen tidlig. Nei, bare tidlig, sånn. Det er etter middag. Så håper jeg at det holder. Jeg har fått rødda ganske mye ned i bekken her også. Så vi prøver at vi stopper og kvister og sånt da. Så det burde gå ganske radig på de hevene som er oppover sletta her, altså. Vi får nok tynnet ut en del her. Så er det mye stokker. Så vi da får stabla og enten om folk har lyst til å komme og hente litt ved, eller kjørt av gårde, eller vekk skar i hvert fall. Da vi på dag 3 med fliseren, søndagen også. Da vi bak kurven på hull 2 der. Vi har tatt en god del nedover sletta der i går ettermiddag. Det blir bra med flis utover her. Så har vi Anders på den kroken der. Litt småbrødding med småhever og noe slag. Ut på slett her etterpå. We'll be right back.
Håkon og bloggen elsker Håkon. Vi ser om han klarer å rygge litt her nå. Han ganske flink. Han er sterk ute. Tar han alt alene. Det er en gang vi jobber med en gang ute. Så det viktig med sånne store dugnader som er, å ha struktur. At man har noen som er flink til å organisere hele driften. Noen skal stå og filme. Flinke altså. Helvete! Hva det? Ja, men du hadde ikke trengt å ta full guffe! Wow. Ikke noe stuntman-karriere på denne mannen på ATV-en, hvertfall. Så er vi inne på hull 2, så har vi denne superflinke gjengen. Anne Guro, dronning av Nanset, faktisk. Kim Rune. Anders, så har vi lagt freeze hele veien. Alt som har blitt kristet nå i løpet av helgen har blitt lagt ut på hull 4. Her er det litt morsomt å tenke på at for ett år siden nå, så var hele området her som dekt av ormegrass. Og korva sto der borte. Vi sier at helgens dugnad er klare. Nå er det teppe med flis her på slutten av hull 2. Nesten å holde hullet med flis. Det har vært mye som har gått gjennom denne flisen her. Veldig strøkkent her. Det har vært, mellom 8 og 12 stykker her. Godt fordelt oppover. Så nå er sletta nesten tom. Vi har noen stokker og sånn igjen her selvfølgelig, men det skal vi prøve å kjøre vekk. Så vi får ta litt titt tilbake her når slettet er helt strøkket. Men det er ikke lenge til.